Altså, jeg synes det litt rart og vanskelig å let's playe alene, kanskje? Jeg sånn... Ja, jeg klarer ikke helt å vende meg til det, og at jeg skal... At nå når jeg prater nå, så prater jeg jo på en måte til deg. Jeg prater jo til deg som hører på nå. Prøver å holde deg litt med selskap, og prøver å vitse litt om spill, og... Men akkurat nå så sitter jeg jo bare helt alene på rommet mitt, så det... Høres jo ut som det klikker for meg, da. Vi sitter der og prater og skrabler i vei om Star Fox og hele røkla. Men når jeg filmer dette her da, så har jeg også, sammen med noen kompiser, så har vi laget en Devil May Cry, let's play også. Jeg har ikke fått redigert den enda, fordi det er den ene kameraten som har fortsatt lydfiler. Han har lydfilene som vi tok opp når vi spilte, men jeg tenker jeg får sikkert tak i lydfilene snart, og da skal jeg redigere. Og da har vi sammen spilt Devil May Cry 1, 2 og 3. Veldig morsomt å spille da også, men det var ikke helt mine... Det er ikke noe favoritt hos meg, for å si det sånn. Men det er morsomt å ha spilt om. Nå har jeg liksom... Da kan jeg jo si da at jeg har spilt Devil May Cry-serien, nesten. Skal spille ferdig 4-eren snart en dag, og bare finne tid til det. Men i mellomtida så tenkte jeg at søren hadde lyst til å let's play noe mer, for det er jo... Det er så mye spill jeg har som jeg liksom vil spille, og som jeg vil vise frem, og... Mange av dem som jeg absolutt ikke har tid til å lage ordentlige videoer på, da. Fordi hvis jeg skulle lage ordentlige videoer, sånn som jeg pleier å gjøre på alle spill jeg har lyst til å vise frem, da... Uff, da det... Ja, det driver på en stund, tror jeg. Men da er det greit med litt let's play innimellom. Jeg tenkte kanskje jeg lager noe ordentlig Star Fox-video senere, men... Da blir det i så fall ikke Lylat Wars. Kanskje Star Fox Adventure eller Assault på GameCube? Assault-spillet har jeg fortsatt ikke... Jeg har fortsatt ikke fått prøvd det selv enda. Jeg har det, men jeg har ikke fått prøvd det enda. Noen sier det er et skikkelig dritspill, og noen sier det er... Helt greit spill, og... Jeg håper det er et helt greit spill, fordi pris... Det ligger ganske høyt i pris, på en måte. Det kostet ganske mye penger å kjøpe det. Det er veldig fort gjort å skite... Nei, igjen, Peppy! Nei, ok, greit, du klarte deg. Det er så fort gjort å komme borti og skyte dem på lager, ikke? Skal jo ikke mye tall akkurat. Star Fox! Jeg digger Star Wolf-teamet. Jeg synes det er veldig tøft. Liksom rivaliserende fiender og sånn. Det er jo da, der er det Star Wolf, som da er den... Selvsagt lederen. Og så er det... Laget består også av Pigma, som... Pigma var på det originale Star Fox-teamet sammen med James, altså faren til Fox, da. Men Pigma forrådte... Pigma forrådte... Oi, hva skjer her? What? Hva var det? Det var skummelt, men det gikk bra. Pigma forrådte... Star Fox-teamet, og da Peppy og James. Gud. Altså, jeg klarer ikke å ta vare på laget mitt når vi slåss mot Star Wolf. Det er seriøst dritvanskelig, det var det jeg sleit meg på hard også. Det er Star Wolf-teamet som var faktisk utrolig vanskelig å slå, men... What the heck? Her er de litt lettere da. Nå har vi jo mistet Slippy, men... Ja, jeg får bare håpe det går bra, da. Hvor er de enda? Der var det... Nei, de var så raske. Møkka folk. Right behind me. Må prøve å redde Falco, da, sånn i det minste. Selv om det er ikke mye takk å få, da, når vi redder Falco. Jeg hater sånne dogfights. Det er ikke morsomt i det hele tatt, egentlig.
Det tar bare lang tid, synes jeg, å slåss mot Star Wolf. Og nå er Leon nesten borte, da. Jo, jeg drev og prøvde å presentere teamet her. Jeg nevnte Star Wolf, Pigma, som forholdt forrådt James, og begynte å jobbe for Andross. Så er det Leon. Han vet egentlig ikke noe om hva slags rolle han har, eller egentlig noe som helst. Og så er det Andrew, som er, jeg tror han skal forestille nevøen til Andross. Så er jo... Der snakker vi snarvei inn på slamminglaget, vet du. Jeg bare, ja, jeg får lov til å bli med da, fordi onkelen min er sånn super ond forsker og hersker over galaksen og så videre. Hva? Oi! Oi, typ, ass! Jeg er under et minutt på å slå Star Wolf! Dette er særlig skummelt! Der, tok vi Leon. Så mangler vi jo fortsatt. Mangler Wolf selv, da. Nei, Andrew var det jeg manglet. Jeg klarte faktisk å ta dem. På tida. Åh! Så bra. Begynte å bli litt skummelt, synes jeg. Det var litt... Det er jo en tøff bosskamp, men... Det er jo også det vanskeligste, synes jeg, fordi alle andre bosskamper er en super boss mot deg, men Star Wolf, da er det jo plutselig... Da er det jo plutselig fire, da. Og hvertfall på hard. Gud, på hard, når du møter Star Wolf på hard, så skyter du ned både Slippy og Peppy umiddelbart. Og da er plutselig hele gjengen etter deg med en eneste gang. Det er så... Forbanna møkk! Åh, både Peppy og Falco er sikker på skjønt å dø på neste bane. Og derfor må de da stå over bane etter det at Slippy er nede nå og må stå over denne bana. Selv om Slippy er plagsom også og så videre, så det er så synd å ikke få med seg Slippy på laget, fordi da får du jo ikke det her... Nei! Jeg hadde egentlig håpet på å ikke ta den ruta. Jeg kan change course og kjøre en lettere rute. Eller skal jeg kjøre solbana? Det er ikke lett. Jeg tror vi kjører solbane, bare fordi det var den vi fikk. Don't go burning that R-wing. Be reasonable, Fox. På alle baner, altså de fleste baner da, så er det jo forskjellige objektivs som du ikke får veta om. Det er bare, hvis du klarer dem, så får du muligheten til å ta en annen vei. Jeg husker denne banen, dette er en av dem jeg liker minst. Altså, jeg pleier ikke å ha noe problem med bana, jeg bare liker den ikke. Nå er vi plutselig på rett over en sol. Så skjønn, hvorfor kjører Star Fox om sola? Men liksom, hvor er logikken i å kjøre denne veien? Keep an eye on a shield gauge. Ja, den er snart borte uansett. Se, nå dør de jo uansett, fordi... Fordi det er varmt her. Er det sånn seriøs, Sully? Don't fly too low, bla bla bla. Ja, du er jo snart død, så... Her er det viktig å samle... Samle på sånne der ringer, fordi sølvringer fyller jo opp liv, og gullringer gir deg mer liv. Så jeg kunne gjerne hatt en tall gullring nå. Hadde vært fint. Gullring? Nei. Skal bare få sølvring. Ja, ikke sant, se, nå døde jo Peppy her med én eneste gang, og det tipper egentlig det burde ha skjedd med Falco innan nå også, men han har jo ikke sett
akkurat nå. Yes! Falco ble bare borte. Han var sikkert der. Da får vi hjelp ifra... heter den... Jeg tror den heter Rob. Jo, jeg tror den der robotfiguren heter Rob. Litt sånn. Og det er litt morsomt, fordi det er jo det samme navnet som den der Rob the Robot på Nintendo NES. Der! Der da Falco ut. Men jeg vet ikke om folk vet hva Rob er engang. Jeg slenger på et bilde her, jeg. Der! Der er Rob. En robot. Som fungerte som en player 2 på NES på en måte. Om det funket så bra, det vet jeg jo ikke. Altså, det er jo morsomt, men da. Jeg vet ikke om det funket så bra. Det funket egentlig ikke så bra med Rob the Robot i Super Smash Brawl heller, synes jeg da. Så da er det jeg sagt. Og nå er det egentlig litt lenge siden jeg har spilt ordentlig Super Smash. Super Smash er jo så genialt, men jeg... Kanskje jeg bare lader opp til 4-eren på Wii U, kanskje? Nei, jeg tror... Super Smash Bros. 4 på Wii U tror jeg blir et skikkelig bra spill for dem. De skal jo på en måte fikse... Eller, de går litt tilbake da, til hvordan Smash var i Melee, fordi det er... ifra et kompetitivt og litt sånn... hva skal jeg kalle det da? Sånn proffst standpunkt. Jeg hater å bruke sånne uttrykk, men... så er jo Melee et bedre spill, fordi det er mye flere sånne teknikker du kan bruke i Melee. Som ble bare fjernet i Brawl, fordi Brawl skulle være lett tilgjengelig for alle spillere og så videre. Dette var bossen, ja. Så er jeg den eneste piloten på banen igjen. Det blir nesten litt ensomt, fordi ikke har du slippet til å gi deg noe... antydning på noe liv, og ikke har du Peppy til å gi deg hint, og Falco er ikke her for å hjelpe deg med å skade dem, og... vi får bare se om... Tror du blinka når jeg... Ja, der ja. Sånn, ser jo du blinker da når jeg skyter i armen på den. Sånn. Da fortsetter vi med å gjøre det. Men litt sånn. Obvious, weak point is obvious. Innimellom. I hvert fall når de blinker sånn, da. Takk for forsyninger, egentlig. Det er så fantastisk med sånne fiender som forsyner deg med... Altså med liv og ammo og... Det er noe... Må jo være noe tankegang som ikke er helt på plass i sånne bosser. Altså, hvis du driver og slåss mot noen du har fått beskjed om å drepe, så er det lurt å ikke drive og gi dem liv og sånn, da. Sånn at sannsynligheten for at du dør selv blir større. Nei, men for all del, bare å fortsette. Ja, button mashing, helvete, helt til på å si. Det er det her. Men det er veldig moro, det er veldig tilfredsstillende spill, tror jeg. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men... Oi! Uansett er det jo bare gameplay bliss ifra oven. Jeg lurer på om Nintendo kanskje ikke har så mye ideer om hva de skal gjøre med Star Fox. Fordi det er litt sånn... Altså, jeg hadde ikke gjort noe nå med en direkte oppfølger på Lylat Wars, fordi... Dette er jo det eneste, altså... Jeg tror det første Star Fox-spillet på Super Nintendo også er litt samme gameplay, på en måte, da. Men, vet ikke. Jeg har ikke spilt Star... Jeg tror det er Star Wing. Som Star Fox på 6... Nei, på Super Nintendo heter. Den har jeg aldri prøvd før, da. Jeg har repaired complete på Slippy. Da blir Slippy med opp i neste banat. Peppy og Falco må derimot stå over en runde. Og det suger jo... ganske.
Jeg tror jeg er halvveis allerede nå da, fordi jeg tror det bare 7 baner I liksom hver historie. Men om vi klarte den, det bra. Nå fortsetter vi på medium-ruta.